Hør. Det går en nemesis gjennom Norge. De farligste fiender oss selv. Troll kan dikte løgner til det seirende resultat. Tiden eier kun det tapte. Verken profet, herregud, fanden eller tusen kloke mennesker råder over denne tapte verden. Den sterkeste mann i tiden eier verden. Moralbegrepene brister. Jeg skjønner ikke hvor skoen trykker, og jeg bryr meg ikke. Frost og løgner råder her. Gjerningsmennesker tar friheten alene. De kommer i dyrehammen med masken på. Vi bryr oss ikke om friheten. Hva skal vi bruke den til? Stryk språkets gamle ord. Vi har skapt maktspråk, ikke rettferdighet. Stryk retten vekk. Vedtekter råder ikke alene. Resultatet blir galest, og lykken stykkevis og delt. Norge er befolket av sin nemesis. De eier retten til å kaste resultatet. Troll har alltid retten. De seirende elsker kampen til de ufrie. Utgangspunktet er mishandlingen av hjertets og hjernens verden. Når skoen trykker, skilles friheten fra livet. Besittelsen av maktspråk er velsignede vaner ingen ufrie kan forstå. Lykken kan man bruke til kampen for makt. Og hvor dumme vi er. Idealer kommer aldri opp igjen. Hva har vi lært? Å gjøre tiden til sand? Hva har vi skapt? Dommedag?